Hadde det ikke vært greit med et tilbud som gir deg kinobilletter til 50 kroner, rabatt på festivalpass og gratis inngang på utstillinger? Det er nettopp det Kulturkortet for ungdom skal være. Kulturkort for ungdom, det er et kort som man kjøper hver måned, eller kan kjøpe hele året. Når man betaler en liten sum penger, så får man rabatt på kultur- og idrettsarrangement, eller det kan være helt gratis. Dette prosjektet har vært prøvd ut i 10 av landets fylker med blandet suksess. Regningen deler staten og fylkeskommunene, men etter 4 år er det 9 fylker som står uten tilbudet. Det ønsker Senterpartiet å gjøre noe med. Da må vi jo legge inn mer penger i det budsjettet. Vi har gitt 2 milliarder kroner mer enn det den forrige regjeringen gjorde, så vi har begynt å legge mer penger inn i kultur. Men det må vi fortsette med. Men så er det jo også slik at fylkeskommunene må ville det selv, og må legge inn litt penger de også, hvis de skal være med på å få kulturkort. Så vi må rett og slett bare jobbe hardere for at kultur skal få en verdig rolle i politikken. Evju mener kulturkort kan aktivisere ungdom. Fordi da er det mange ungdom som kanskje velger kulturtilbud i stedet for andre ting, for eksempel å sitte på VKT eller andre ting. Dessuten så er det slik at man også kan velge ting man ikke alltid ellers pleier å gå på. Klassiske konserter for eksempel, jeg tror ikke det er veldig mange unge som går på det i dag, men hvis det er litt billigere, så kanskje folk prøver det også.